Oi, de hadde jo ordentlig tøft utstyr. Ikke så. Ja, hvordan gikk det? Ja, det var ganske tøft egentlig. Ja, utrolig kult, men ja, vi må ha med flere neste gang. Jeg tror vi skal ha litt vi skal jobbe litt med flåtene først. Så vi surrer de enda litt bedre, så blir det dritbra. Får litt større fart. Årer kanskje neste gang.
viss av deg, eller? Sikkert. Det litt på kanten. Ja. Jeg fikk av vest på. Bli vei overvunnet. Kan ingenting skremme oss her etter. Alle madrassene, madrassen er i god behold til meg. Vi er klar for neste omgang. Kjørst. Så det er bare å melde seg på. Det blir nok venteliste her etter. Det skal regne i natt også, tror jeg, så det er mye muligheter.